Kevin Martin. Haugesund toppidrettsgymnas vet å sette pris på elevene sine. I dag fikk fire av de et ekstra klapp på skuldra i form av et stipend på 5000 kroner. Jeg håper jo på å få en tippeliga debut. Det hadde jo vært kjekt. Absolutt det som blir målet mitt, i alle fall neste år, å få meg noen minutter på A-laget. Hvordan var det å motta stipend i dag? Nei, det var veldig kjekt. Det hadde jeg egentlig ikke helt forventet. Men det kommer godt med, og at du viser at, eller det viser jo at, at den innsatsen du legger ned i treningen lønner seg da. Du jobber hardt for det? Ja, jeg har det. Jeg driver både med, altså det er tre disipliner innenfor klatring, og jeg holder på med begge tre. Så jeg har reist rundt og konkurrert mye, mange forskjellige plasser i verden. Hva tenker du fremover? Jeg gleder meg veldig til neste år, og nå har jeg en ganske lang treningsperiode, så jeg gleder meg veldig mye til å se hvordan det går neste år. Løft blikket, hvor langt frem ser du? Nei, det er vanskelig å si noe. Jeg vet ikke helt hvor jeg ligger, så jeg ligger ganske bra i forhold til andre. Du vet hva du håper på? Ja, kanskje landslaget, det har vært kjekt. Svømming, klatring, friidrett og fotball var representert blant vinnerne i dag. Nettopp mangfoldet speiler HTGs visjon. Det er helt avgjørende for oss, og som Christian sa når vi snakket med han her nede, ser han at det er viktig å ha glede, og det er det gjerne det aller viktigste for oss også, at når de går her så skal de ha det kjekt. Og da blir det viktig for oss å lage et mangfoldig miljø. Vi har, hvis jeg tenker meg om 23 forskjellige idretter, så er det mange idretter som er representert her, og det er mange idrettsmiljøer på Haugalandet som får all for lite oppmerksomhet. Så det er en måte å gi forskjellige idrettsmiljøer og oppmerksomhet med å gi stipender til forskjellige idretter, ikke bare fotball, for fotball får sin del, og derfor må man prøve å markere disse andre idrettene også. Vi ønsker å trekke deg frem. Jeg tror det er en veldig inspirasjon, og dere så selv hvor stille det blir i salen når vi leser opp litt om disse her, og jeg tror det er mange som har forventninger om at det kunne vært deg også, og det stemmer nok. Så jeg tror for elevene så betyr det masse, og så er det en slags bekreftelse da på at de har gjort noe rett, og at de er på vei imot noe. Det er ikke sikkert at det er de som er best i dag, eller mest fremtredende i dag, men de er på vei imot noe. Prisutdeler Christian Grinheim ga de et godt råd med på veien. Ja, mitt råd er jo at gå på trening hver dag for å bli litt bedre. Det har jeg selv benyttet meg av. Til eldre jeg blir, så er det å bli litt bedre for hver dag. Da kommer jeg langt. Denne skolen betydde utrolig mye for meg som fotballspiller. Hadde ikke jeg gått der, så tror jeg ikke jeg hadde nådd så langt heller. Så elevene som går på denne skolen har en enorm mulighet med nye fasiliteter og alt rundt seg til å nå akkurat så langt de vil. Så privilegiert er de i alle fall, så jeg regner med at vi kommer til å se mange av disse elevene gjøre det bra på idrettsbanen fremme. Og i Eliteserien? Og i Eliteserien, hvis de står på. Det er en gammel ringrev som er ute på der, så de må komme seg forbi først.